Jeg fikk et spørsmål om jeg kunne vise sminkerutinen min. Jeg sminker meg ikke til vanlig. Jeg har jo både brynslaminering og vippeløft. Til daglig så bruker jeg egentlig bare den her, som jeg kjøper da hos Amina på skjønnsalongen der. Men når jeg sminker meg, så er det da dette jeg gjør. Now that you're to blame.